Hallo og velkommen til en ny video her på min kanal. I dag tenkte jeg rett og slett å bekrefte og avkrefte rykter om meg selv. Fordi er det en person som kan svare på ting folk lurer på om meg, så er det ingen andre enn meg selv. Før jeg starter å svare på rykter, så gjerne følg meg på mine sosiale medier hvis dere vil få med dere mer av det jeg gjør om dagen. Her er min Snapchat, min TikTok og min Instagram. Første rykte ut er at Jesus-gutta kastet deg ut fra gruppa si. Det stemmer absolutt ikke. Jeg valgte selv høsten 2020 å melde meg ut fra Jesus-influenserne, fordi det var ikke meg, rett og slett. Jeg hadde ikke lyst til å være med det lenger, og jeg, helt ærlig, jeg trivdes ikke det lenger. Det var ikke min greie. Jeg hadde ikke lyst til å ha noen sånn gruppe å forplikte meg til, at jeg liksom måtte ut med videoer da og da til den kontoen. Jeg ville liksom drive for meg selv, da, og styre min egen konto. Så nei, de kastet meg ikke ut. Jeg valgte selv å slutte. Neste rykte er, har hørt at du kom ut som homofil for å få følgere, og at du egentlig er hetero. Hvordan rykte er det? Hvorfor skulle jeg fake legning? Jeg er skjev, og det er meg. Jeg er skjev og kristen, og det er meg. Man er seg selv, og sånn er det. Jeg er skjev, og det er meg. Og jeg synes ikke man skal drive og kødde med og fake den man egentlig er, fordi til syvende og sist så er det en selv det går utover. Hadde jeg faka min legning bare for å forfølge det, så hadde det gått utover meg selv. Da hadde jeg følt skam over meg selv. Da hadde jeg merket selv at jeg hadde hatt en uro i meg selv fordi jeg ikke hadde vært meg selv. Så selvfølgelig er jeg meg, og selvfølgelig jeg er skjev, og jeg kom ikke ut av skapet for å få følgere. Jeg kom ut av skapet for at jeg skulle bli mer vel i meg selv, og for at jeg skulle kunne klare å være meg selv 100%, da. Har hørt at du har blitt kjent med meg, stemmer det? Nei, det kan jeg ikke huske at jeg har blitt. Vi var i hvert fall ikke på fest sammen nå her jeg som var. Det var vi absolutt ikke, så jeg kjenner ikke deg. Tulla! Dere skjønte at det var tull, det håper jeg i hvert fall. Jeg kjenner deg som sendte inn ryktet der, og du er en skikkelig god venn, og jeg er kjempeglad i deg. Neste rykte, er det sant at du er en B-person? B-person er det at jeg liker å sove lenge? Og A-person, eller B-person? Hallo, jeg blir forvirret. Ok, jeg tar dette spørsmålet som at det handler om søvn, ja, fordi jeg gidder ikke å lese meg opp. Vet du hva, jeg er en god blanding av begge to. Jeg synes den, som regel som på sommer når det er sol ute, så elsker jeg å stå opp helst så tidlig som mulig for å få mest mulig ut av dagen. Og noen ganger så liker jeg å sove så lenge som mulig. Denne her har veldig, veldig mange spurt om faktisk, og nå får dere svaret på det. Fordi her står det at du er med i en ny serie. Og det stemmer. Jeg kan ikke si så mye mer enn det, men det stemmer 100%. Jeg er med i en ny serie som kommer ut i mai, og det er ikke lenge til, så stay tuned. Jeg kan ikke si så mye om det, men jeg gleder meg sinnssykt mye. Gruer meg litt, fordi det er litt nytt og litt sånn, det er litt skummelt. Så jeg håper dere gleder dere også, og følg med. Kanskje plutselig det er noen flere som er med i den serien, som kanskje dere vet om. Jeg vet ikke, kanskje, kanskje ikke. I don't know, bare følg med. At du har en sykdom. Nei, det har jeg ikke. Men jeg har en diagnose som heter PTSD, altså posttraumatisk stresssyndrom. Og det kommer av ting som har skjedd i fortiden, som da har gjort at jeg har fått sterke traumer av det. Men det påvirker ikke meg så veldig mye i hverdagen heller. Jeg merker ikke så veldig mye av det. Men jeg har en liten dose av PTSD. Neste er at du overdriver energien din på TikTok. Nei. Nei, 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 nei. Det siste jeg vil, det er å være noen jeg ikke er. Jeg er meg. Jeg har mye energi. Altså selvfølgelig, det er ikke alltid jeg har like mye energi som for eksempel nå. Jeg liker å prate, jeg liker å smile, jeg liker å le, jeg liker å ha det gøy. Det er sånn jeg er. Og jeg prøver å være så ekte som mulig på TikTok, slik at når folk møter meg, at de da ikke skal få sånn sjokk at oi, han er en helt annen person på TikTok. Han er ikke den samme virkeligheten som på TikTok. Jeg vil at folk skal tenke når de møter meg i virkeligheten at wow, ok, du er akkurat som jeg ser deg på TikTok. Det er bra.
Og hvis folk tror at jeg overdriver, så er det veldig synd og veldig trist egentlig. Fordi det eneste jeg prøver, det er å være meg selv. Det eneste jeg vil er å bare være meg, fordi jeg er god nok, og du er god nok. Så nei, jeg overdriver ikke. Jeg prøver å være så ekte som mulig, fordi det er den jeg er. Siste ut er... rar, faktisk. Jeg trodde ikke at folk trodde det om meg, men her står det at du skal bli pappa. Selvfølgelig, jeg har lyst på barn en gang, jeg også. Men det ryktet her er så feil du kan få det. Jeg skal ikke bli pappa. Ikke enda, i hvert fall. Kanskje om noen år, men ikke enda. Og hvem skulle jeg fått barn med nå da? Det lurer jeg veldig på, hvem hadde det vært. Det var et litt merkelig rykte, faktisk. At jeg skal bli pappa. Altså, jeg føler ikke at jeg har gjort noe hint, eller gjort noe som gjør at folk begynner å tro at jeg skal bli pappa nå. Men nå har dere fått svar på det. Det var alle ryktene jeg tenkte å svare på i dag. Jeg håper du fikk svar på noe du lurte på, og at jeg svarte godt på det. Noen rykter er veldig rare. Gjerne lik videoen, og legg en like, og selvfølgelig abonner. Så snakkes vi i min neste video. Ha det!